Nå skal vi bruke Ultra Deep Shine sammen med Cyclomaskin. Og vi skal ta vekk disse små ripene til vaskemaskinen. Og dette er en genial måte å bruke Cyclomaskin på. Ta på en liten rand på hver av pads her. Og så gnir du det godt inn i pads, sikker det, sliter vekk. Og så jobber du seksjonsvis. Nå konsentrerer jeg meg bare om det området her i første omgang. Jobber til jeg fornøyd med det, tørker vekk. Og så neste område, da tar jeg en dør, og så jobber jeg meg videre rundt bilen. Det å ha en mørk bil, sort bil som vi ser i dette tilfellet her, det kan være veldig fint når du har den blank og fin. På avstand så ser den veldig blank og fin ut nå. Men når vi ser nærmere så ser vi noen små riper. Masse små skimmer, overfladeriper. Dette er skader som kommer fra vaskemaskinen. Og det er dette vi ønsker å fjerne med Ultra Deep Shine. Jeg holder maskinen i bevegelse hele tiden, og jobber med seksjonen jeg har bestemt meg for, helt til jeg er fornøyd med resultatet. Du skal ikke bruke noen krefter på maskinen, kun styre den over området du jobber på. Sånn, nå har jeg jobbet med den seksjonen her sånn i en 5 minutters tid. Nå er jeg fornøyd. Nå lar jeg det stå og tørke til det blir helt tørt. Det bør ikke stå lenger enn en 5 minutters tid, så er det helt tørt. Og så tørker vi det vekk med en mikrofiberkløt. Da er dette tørt. Da tar vi en high-tech mikrofiberkløt fra Autoclave. Og så er det bare å tørke dette vekk. Og se for et resultat. Det er sånn mørke biler skal være i lakken. Dette er Ultra Deep Shine. Hva du velger for å tørke av polishen kan faktisk være helt avgjørende for glansen. Velg en mikrofiberklut for lakk av god kvalitet.